Leksjon 1. Antikkens arkitektur. Jeg synes moderne byer veldig spennende å besøke. Det sant, men Italia har så mye historie innen utrolig arkitektur. Jeg har alltid hatt lyst til å se det romerske Colosseum. Detaljene i de gamle bygningene virkelig fantastiske. Jeg har også lyst til å besøke kanalene i Venezia. Du vil føle at du i et annet århundre. Maten så god som folk sier den er? Pastaen og pizzaen verdens beste. Jeg burde begynne å planlegge en tur til sommeren. Sørg for å ta med et veldig godt kamera for bilder. Jeg må kjøpe mer lagringsplass til telefonen min. Du kommer til å ta hundrevis av bilder hver eneste dag. Må jeg lære det lokale språket først? De fleste i turistområdene snakker godt engelsk. Jeg skal fortsatt prøve å lære meg noen få phraser. Det en veldig respektfull måte å reise på, John. Jeg klar til å se Italias skjønnhet. Det blir en tur du aldri glemmer. Jeg bestiller flybilletten min til Roma i kveld. Leksjon 2. Global reise. Hei, har du noen gang reist utenlands før, Anna? Ja, jeg har reist i mange forskjellige land. Hvorfor spør du meg om reisehistorikken min? Jeg leter etter inspirasjon til min neste ferie. Jeg bodde i Japan i 2 år etter universitetet. Det høres ut som et veldig fascinerende sted å bo. Kulturen veldig annerledes enn vårt eget hjem. Synes du det var vanskelig å tilpasse deg i starten? Det var en utfordring, men jeg lærte mye. Jeg skulle gjerne besøkt Tokyo og fjellene. Du burde dra i løpet av kirsebærblomstringssesongen, Anna. Jeg hører at landskapet vakkert da. Det et syn du må se en gang. Jeg legger Japan til på mållisten min. Å reise hjelper oss å forstå verden mye bedre. Det får oss til å innse hvor stor verden er. Jeg deler gjerne historiene mine med deg. Kanskje vi kan se på bildene dine neste gang? Jeg tar med meg reisealbumet mitt til kontoret. Leksjon 3. Vekkerklokken. Velkommen til hotellet vårt. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg har et veldig viktig møte i morgen klokken 8. Jeg skal sørge for at du klar for det. Kan jeg be om en vekking klokken 6? Absolutt. Jeg skal ordne en vekkerklokke for deg. Jeg trenger også en taxi til kontorsenteret. Jeg avtaler at sjåføren skal ankomme klokken 7. Serveres frokosten før solen står opp? Spisesalen vår åpner klokken 5 om morgenen. Det passer perfekt til min travle morgentimeplan i dag. Det noe annet du trenger til rommet ditt? Jeg skulle gjerne hatt et ekstra teppe og mer kaffe. Jeg sender dem til rommet ditt med en gang. Takk for din utmerkede og veldig raske service. Det en glede for oss å ha deg på hotellet vårt. Jeg håper å få en god natts søvn. Jeg skal sørge for at det forblir helt stille på gulvet ditt i kveld. Jeg føler meg mye mer avslappet rundt møtet mitt nå.
Jeg ønsker deg lykke til i morgen tidlig. Leksjon 4, biutsikt. Jeg ser på reservasjonen din i systemet vårt. Jeg vil bekrefte detaljene for oppholdet mitt. Du ba om et dobbeltrom i 3 netter, ikke sant? Ja, jeg bestilte dobbeltrom med biutsikt. Rommet ditt er i 20. etasje på hotellet. Har rommet balkong eller store vinduer? Den har store vinduer fra gulv til tak for utsikten. Jeg gleder meg til å se byens lys i kveld. Du kan se hovedparken fra rommet ditt. Er internettforbindelsen rask nok for videosamtaler? Vi tilbyr høyhastighetsinternett til alle våre gjester. Det er veldig viktig for arbeidsprosjektene mine her. Her er din elektroniske heisnøkkel, Anna. Hvilken retning skal jeg gå for å finne rommet mitt? Ta til venstre og følg hallen til enden. Jeg går opp på rommet mitt nå med en gang. Jeg håper du liker utsikten over byen vår. Takk for hjelpen med innsjekkingen. Jeg er her hvis du trenger mer hjelp. Leksjon 5, forhåndsbestilling. Vi må bestemme oss for et sted for turen vår. Jeg foreslår at vi drar til de tropiske øyene. Vi må sjekke prisene på hotellene nå. Bør vi vente på en lavere pris neste måned? Nei, vi må bestille hotellrommene våre på forhånd. Det er definitivt alltid best å sikre seg overnatting på forhånd. Dette vil hjelpe oss med å unngå en veldig høy pris. Det sikrer også at rommene ikke er fulle. Jeg fant et flott feriested nær det blå havet. Har den gode anmeldelser fra andre reisende der? Ja, folk sier at servicen er veldig vennlig der. Vi burde dele lenken med de andre vennene våre. Jeg sender informasjonen til gruppechatten. Vi må vite hvor mange som kommer. Jeg ber alle om å svare innen i morgen kveld. Da kan vi fullføre bestillingen for gruppen. Tidlig planlegging gjør turen mye mindre stressende, Anna. Jeg er enig i at det er en god idé å være forberedt. Jeg venter på meldingene deres før jeg betaler. Leksjon 6, nær stranden. Jeg ser etter et rolig sted å slappe av. Definitivt, og sørg for at det er i nærheten av stranden. Jeg skal sjekke om det finnes hoteller med strandtilgang i dag. Jeg vil høre lyden av bølgene. Vi kan gå lange turer i sanden. Finnes det et sted hvor vi kan svømme? De fleste av disse feriestedene har veldig store svømmebassenger. Jeg foretrekker saltvannet fra det ekte havet. Vi burde finne et sted med klart, blått vann. Jeg skal se etter et kart over kystlinjen. Jeg har lyst til å prøve litt fersk sjømat til middag. Mange strandbyer har utmerkede restauranter i nærheten av vannet. Skal vi dra i juli eller i august, Anna? Juli er vanligvis mindre folksom enn den påfølgende måneden. Jeg skal se etter en flyreise for den tiden. Jeg tenker allerede på den varme gule solen. Det blir en herlig pause fra jobben vår.
Jeg skal begynne lete etter sommerklærne mine nå. Jeg er veldig glad for at vi skal dra sammen. Leksjon 7. Fleksibel tankegang. Jeg er litt nervøs for den lange reisen vår. Det er normalt å føle det slik før man reiser. Alt vil bli veldig annerledes enn livet vårt nå. Bare vær fleksibel og åpen for nye opplevelser, John. Noen ganger skjer de beste tingene når vi blir overrasket. Vi skal lære en ny kultur å kjenne og møte nye mennesker. Jeg håper jeg kan kommunisere med lokalbefolkningen. Vi bruker enkle ord og mange håndbevegelser. Det er en flott mulighet til å hjelpe andre mennesker. Vi bør føre dagbok over våre daglige aktiviteter. Det er en veldig god idé å huske alt. Vi må være forberedt på all slags vær. Jeg pakker en regnfrakk og også lette klær. Vi vil støtte hverandre under hele turen. Jeg er glad for å ha deg som partner. Vi vil bli mye sterkere etter at dette oppdraget er over. Jeg kommer til å fokusere på å være positiv hver eneste dag. Det er den beste måten å håndtere enhver situasjon på. Jeg er klar for at eventyret vårt skal begynne nå. Leksjon 8. Byer i California. Vi må studere kartet over USA. La oss starte med delstaten California i dag. I dag inneholder California noen av de største amerikanske byene. Los Angeles er kjent for filmindustrien der. San Francisco er kjent for sin vakre røde bro. Det er også mange mindre byer langs kysten. Hvorfor bor så mange mennesker i den staten? Været er veldig varmt, og økonomien er sterk. Det er den mest folkerike staten i hele landet. Det har også mange vakre nasjonalparker å besøke. Jeg vil se de gigantiske trærne i Yosemite. De er noen av de eldste levende vesenene på jorden. Vi burde skrive ned navnene på byene. Jeg skal lage en liste som vi kan memorere. Ikke glem å inkludere hovedstaden Sacramento. Jeg glemte nesten at Los Angeles ikke er hovedstaden. Det er en veldig vanlig feil for mange studenter. Jeg er glad for at vi gjennomgår disse faktaene sammen. Vi er klare til quizen vår i morgen tidlig. Leksjon 9. Karakternasjon. Talen snakker om landets styrke. Det var en veldig inspirerende og veldig formell tale. Han beskrev oss som en nasjon med stor karakter. Amerikanere er generøse og sterke, også veldig anstendige. Disse verdiene hjelper oss å møte enhver vanskelig nasjonal krise. Jeg tror vennlighet er den viktigste menneskelige egenskapen. Folk hjelper alltid naboene sine under en storm. Det er det som gjør et lokalsamfunn virkelig vellykket, John. Vi bør alltid prøve å gjøre det rette. Selv når det er vanskelig, må vi være ærlige. Integritet er grunnlaget for et veldig godt liv. Jeg ønsker å lære disse verdiene til barna mine. Det er vårt ansvar å sette et godt eksempel. Verden trenger flere mennesker som er veldig hjelpsomme.
Vi kan begynne med å være snille mot alle i dag. Jeg skal hjelpe den eldre damen over gaten. Det er en liten handling som viser stor karakter. Hver liten handling teller for en bedre verden, John. Jeg er stolt av å dele disse overbevisningene med deg. Leksjon 10. Oppussing av hjemmet. Jeg har sett på planene for kjøkkenet ditt. Jeg ønsker å gjøre rommet mer moderne nå. Jeg er alltid glad for å snakke om oppussing av hjemmet. Kan vi legge til flere lys i kjøkkenområdet? Ja, vi kan installere sterke lys under skapene. Jeg ønsker meg også en større vask til oppvask. Jeg skal finne en modell i rustfritt stål av høy kvalitet. Vil oppussingen ta mer enn 2 hele uker? Det vil ta omtrent 10 dager å bli ferdig med alt. Jeg må bruke en bærbar komfyr i mellomtiden. Jeg skal prøve å bli ferdig med arbeidet så fort som mulig. Hvilken farge bør jeg male veggene, tror du? En lyseblå eller hvit farge vil få den til å se stor ut. Jeg liker ideen om et lyst og rent kjøkken. Jeg skal ta med noen malingsprøver til deg i morgen. Takk for dine faglige råd om dette prosjektet. Jeg vil at du skal være fornøyd med hjemmet ditt. Jeg gleder meg til å se det endelige resultatet snart. Jeg begynner arbeidet mandag morgen, Anna. Leksjon 11. Forbedring av strategier. Våre nylige salgstall er lavere enn vi forventet. Vi må finne en måte å tiltrekke oss flere kunder på. Jeg skal jobbe med å forbedre markedsføringsstrategiene våre, Anna. Flott, la oss få det til å skje sammen som et team. Vi bør bruke sosiale medier for å nå ut til yngre mennesker. Det er en veldig smart og veldig moderne tilnærming. Trenger vi å endre designet på produktet vårt? Et enklere design kan være mer tiltalende i dag. Jeg vil spørre designteamet om nye ideer. Vi må også tilby en bedre pris. Vi kunne starte et lite salg til høytiden. Det ville oppmuntre flere til å prøve merkevaren vår. Jeg skal forberede en presentasjon til styremøtet. Jeg vil samle inn data om våre viktigste konkurrenter. Vi må være veldig presise med den nye planen vår. Suksess krever mye hardt arbeid og fokus. Jeg er sikker på at antallet vårt vil øke snart. Jeg gleder meg til å se den nye strategien fungere. Jeg møter deg på kontoret 9:00. Leksjon 12. Å holde seg aktiv. Jeg gikk en veldig lang tur i morges. Jeg prøver å holde meg aktiv. Hva med deg? Det er fantastisk. Jeg har prøvd å gjøre mer. Jeg ble nylig med i en lokal svømmeklubb i byen. Svømming er en fin måte å trene kroppen på. Det har veldig lav belastning på knærne og leddene mine. Går du til bassenget hver eneste dag? Jeg går dit 3 ganger i uken før jeg drar på jobb. Jeg foretrekker å løfte vekter på det lokale treningssenteret. Hjelper det deg å føle deg sterkere og sunnere? Ja, jeg har mer energi om ettermiddagen nå. Vi burde prøve en yogatime sammen en gang snart.
Jeg er ikke særlig fleksibel, men jeg skal prøve. Yoga er bra for både kropp og sinn. Jeg skal se etter et kurs for nybegynnere, Anna. Det er en morsom måte å slappe av på etter en lang dag. Jeg skal sjekke timeplanen på telefonen min nå. Jeg håper vi finner et kurs på lørdag. Jeg skal bestille 2 plasser til oss denne helgen. Leksjon 13. Forberedelse er nøkkelen. Du virker litt bekymret for jobbintervjuet. Jeg har veldig lyst til å få denne stillingen i firmaet. Jeg forstår det godt. Forberedelse er nøkkelen til suksess. Har du undersøkt selskapet og dets historie, John? Ja, jeg leste om de nye prosjektene deres på nett i dag. Du bør også øve på å svare på vanlige intervjuspørsmål nå. Jeg er bekymret for spørsmålet om mine svakheter. Vær ærlig, men vis hvordan du forbedrer deg selv. Det er et veldig godt og nyttig råd. Du bør også bruke en veldig formell og ren dress. Jeg har en blå dress som er veldig profesjonell. Sørg for å komme 10 minutter før start. Jeg skal sjekke trafikken på telefonen min i morgen. Du er svært kvalifisert for denne rollen, ikke bekymre deg. Takk for støtten og de hyggelige ordene. Jeg er sikker på at du vil imponere sjefen. Jeg skal gjøre mitt beste for å holde meg helt rolig. Ring meg så snart intervjuet er over. Jeg skal gi deg beskjed om hvordan det gikk, Anna. Leksjon 14. Delte problemer. Jeg leste om viktigheten av nasjonal enhet. Det er viktig å huske at vi er ett. Problemene til en pensjonert skolelærer er våre problemer. Det er sant, vi må ta vare på våre eldre. Og barnets fremtid i Buffalo er viktig. Alle barn fortjener en veldig god utdanning og trygghet. Vi er ansvarlige for andres velvære. Et vellykket samfunn tar vare på alle sine innbyggere, John. Vi må samarbeide for å løse de store problemene våre. Fattigdom og helse er ting som påvirker alle her. Jeg har lyst til å være frivillig i den lokale matbanken. Det er en fin måte å vise din støtte på. Vi kan gjøre en forskjell hvis vi handler sammen. Små handlinger kan føre til veldig store positive endringer. Jeg skal be vennene mine om å hjelpe oss. Jo flere som hjelper til, desto bedre er det. Jeg er glad vi er enige om disse viktige tingene. Vi må fortsette å snakke om disse samfunnstemaene. Jeg skal skrive en artikkel til byavisen. Leksjon 15. Musikklede. Jeg hører på musikk hver gang jeg jobber. Det vekker følelser og bringer glede inn i livet mitt. Hva med deg? Spiller du et instrument, Anna? Jeg har spilt piano siden jeg var 6. Jeg synes klassisk musikk hjelper meg å fokusere. Jeg foretrekker jazz fordi det er veldig kreativt og fritt. Musikk har en måte å knytte folk sammen på, John. Det er et språk som alle kan forstå godt.
Jeg vil lære å spille gitar. Det er et veldig bærbart og morsomt instrument å lære. Øver du på pianoet hver eneste dag nå? Jeg prøver å øve minst 1 time. Det er derfor du er en så talentfull musiker. Det krever mye tålmodighet å bli god. Jeg skal på konsert i parken i kveld. Jeg vil gjerne være med på musikken med deg. Jeg tar med et teppe som vi kan sitte på. Jeg tar med litt snacks så vi kan kose oss med. Jeg gleder meg til de vakre sangene, Anna. Leksjon 16. Spør gjerne. Datamaskinen din burde fungere veldig raskt nå, Anna. Tusen takk for at du rettet opp den vanskelige feilen. Det er en glede for meg, jeg hjelper deg gjerne. Jeg var bekymret for at jeg skulle miste filene mine. Hvis du har ytterligere spørsmål, er det bare å spørre. Jeg skal sørge for å sikkerhetskopiere dataene mine. Det er en veldig trygg vane for alle brukere. Tror du jeg trenger et nyere antivirusprogram? Den nåværende er bra, men hold den oppdatert. Jeg skal sjekke etter oppdateringer hver mandag morgen nå. Du kan også stille inn den til å oppdatere seg selv automatisk. Det vil spare meg for mye tid og krefter. Jeg kan vise deg hvordan du gjør det nå. Du er en veldig snill og veldig smart venn. Jeg liker å løse denne typen tekniske gåter, Anna. Jeg skal kjøpe deg en kaffe for hjelpen din. Det er ikke nødvendig, men jeg vil akseptere det. La oss gå til kafeen på den andre siden av gaten. Jeg er klar for en liten pause fra jobb. Leksjon 17. Nær vinduet. Jeg er glad for at du kunne bli med meg i dag. Restauranten er veldig overfylt i denne lunsjtiden. Jeg valgte ut et bord nær det store vinduet. Hvorfor valgte du akkurat dette stedet å sitte? Så vi kunne se på menneskene som gikk forbi utenfor. Det er et veldig bra sted for å se på folk, John. Jeg liker også det naturlige lyset under møtet vårt. Menyen ser veldig deilig og variert ut i dag. Jeg skal bestille dagens suppe. Jeg skal ha den friske hagesalaten med kylling. Dette stedet er kjent for sin svært raske service. Det er bra, for jeg må tilbake på jobb. Vi burde snakke om prosjektet vårt mens vi venter. Jeg har noen nye ideer til markedsplanen. Jeg er spent på å høre hva du har funnet. Jeg synes vi bør fokusere på digitale annonser. Jeg er enig i at internett er den beste måten. Maten vår kommer veldig raskt på bordet. La oss nyte måltidet og praten vår, Anna. Leksjon 18. Tildel ressurser. Laget vårt har et veldig klart mål for i år. Flott, vi deler samme mål for arrangementet. Hva med å sette av ressurser til hovedscenen? Vi må også spare penger til sikkerheten. Jeg skal sjekke prisene på lydutstyret. Vi må sørge for at vi holder oss innenfor budsjettet vårt.
Bør vi ansette flere ansatte til inngangsporten? Noen flere frivillige hadde vært til stor hjelp, John. Jeg sender en e-post til det lokale universitetet. Mange studenter ønsker å få erfaring innen eventledelse. Vi kan tilby dem et sertifikat for tjenesten deres. Det er en veldig god måte å finne hjelp på. Jeg vil ferdigstille ressursplanen innen fredag kveld. Jeg skal se etter et billigere cateringfirma i dag. Vi må opprettholde den høye kvaliteten på maten. Jeg skal finne et selskap med veldig gode anmeldelser. Jeg stoler på din vurderingsevne i denne viktige saken, Anna. Vi skal gjøre dette til årets beste arrangement. Jeg møtes her i morgen for en oppdatering. Leksjon 19. Berolig dem. Vi drar til landet om 2 timer. Jeg er bekymret for at hundene blir redde. Tepper kan hjelpe dem å slappe av under den lange kjøreturen. God idé. Jeg skal sørge for å pakke favorittene deres. Vi bør også ta med noen av de vanlige lekene deres. Det vil hjelpe dem til å føle seg mer hjemme der. Er det nok vann i de bærbare kjæledyrskålene? Jeg fyller dem opp før vi setter oss i bilen. Vi må stoppe hver time for en kort pause. Kattene trenger også et trygt sted å sove. Jeg har satt bærecellene deres i baksetet. Jeg håper de holder seg veldig rolige og stille. Vi spiller litt myk musikk for å få dem til å slappe av. Dyr er veldig følsomme for våre egne høye stemmer. Vi bør snakke i en veldig lav og rolig tone. Jeg gleder meg til tiden vår i naturen. Kjæledyrene vil elske å løpe i det grønne gresset. Det blir en veldig sunn tur for alle. Jeg er klar til å begynne å laste bilen nå. Leksjon 20. Lokal mat. Jeg er veldig sulten etter den lange flyturen vår i dag. Resepsjonisten sa at det er et bra sted i nærheten. De har deilig sjømat og veldig fin lokalmat. Flott. Når stenger de om kvelden? De holder åpent til klokken 11 om kvelden, Anna. Det gir oss god tid til å gjøre oss klare. Bør jeg bruke dress eller en hverdagsskjorte? En avslappet skjorte er perfekt for et måltid ved sjøen. Jeg vil prøve dagens spesielle fisk. Jeg håper de har noen vegetariske alternativer til meg. De fleste lokale steder har en veldig variert meny nå. Vi burde be om et bord på terrassen. Natteluften vil være veldig kjølig og behagelig. Jeg tar den lette jakken min opp av kofferten. Jeg møter deg i lobbyen om 5 minutter. Jeg gleder meg til å oppleve den lokale kulturen her. Å prøve ny mat er den beste delen av å reise. Jeg er enig i at det gjør turen morsommere. Jeg skal lede veien til restauranten, Anna. Leksjon 21. Treningsrutine. Jeg føler meg mye bedre siden jeg begynte å trene igjen. Ja, jeg har prøvd å dra på treningssenteret. Hvor ofte går du på treningssenteret, Anna? Jeg går dit minst 3 ganger i uken, vanligvis. Hva med deg?
Foretrekker du morgen eller kveld? Jeg synes kvelden passer best for meg. Jeg liker faktisk å dra tidlig om morgenen. Det er veldig vanskelig for meg å våkne tidlig. Det gir meg mye fokus i arbeidet mitt. Bruker du tredemølle eller tunge vekter? Jeg tilbringer mesteparten av tiden min i vektrommet. Jeg foretrekker yogatimene og svømmebassenget. Konsistens er den viktigste delen av enhver rutine. Jeg prøver også å spise mer sunn mat. Jeg har begynt å lage mat hjemme nå. Det er en veldig god måte å kontrollere kostholdet sitt på. Vi burde trene sammen en lørdag morgen en gang. Jeg skal prøve å stå opp tidlig til den økten. Jeg sender deg en tekstmelding for å vekke deg. Leksjon 22, transportert av lesing. Hvorfor kjøper du så mange bøker hver måned? Jeg elsker følelsen av en ekte papirbok. Jeg foretrekker å lese alt på det digitale nettbrettet mitt. Å lese en roman er en helt spesiell opplevelse for meg. Det er som å bli transportert til forskjellige land bare ved å lese. Jeg kan besøke fortiden eller en fremtidig verden. Jeg leser for tiden en bok om oldtidshistorie. Jeg foretrekker historier om mennesker og deres komplekse liv. Bøker hjelper oss å forstå hvordan andre mennesker tenker. De bygger også vår empati og vår kreative fantasi. Hvor mange sider leser du hver eneste dag? Jeg prøver å lese 50 sider før jeg legger meg. Det er en veldig god måte å få ro i sinnet på. Det er mye bedre enn å se på TV-skjermen. Jeg skal se etter en ny science fiction-bok. Det er en veldig populær en i den hillen. Jeg skal lese første kapittel for å se om jeg liker det. Jeg er sikker på at du vil synes det er veldig interessant. Jeg skal kjøpe denne og begynne å lese i kveld. Leksjon 23, trompetersvaner. Denne innsjøen er et veldig fredelig sted for naturen. Jeg ser mange forskjellige fuglearter i vannet. Fugler, spesielt vannfugler, er vanlige hele året i nærheten her. Hvilke spesifikke arter kan vi se om vinteren? Disse inkluderer trompetersvane og kanadagjessene. Trompetsvanen er den største fuglen i Amerika. De hvite fjærene deres er veldig klare i solen. Jeg kan høre at de lager en veldig høy lyd. Det høres ut som en trompet, som er navnet deres. Er de sjeldne å se i denne delen av staten? De var sjeldne, men bestanden vokser nå. Det er fantastisk å se dem i naturen. Vi må være helt stille, så vi ikke skremmer dem. Jeg skal ta et bilde med langlinsen min. Se hvordan de glir så elegant på vannet. Naturen er virkelig noe vakkert å observere. Jeg kunne bli her og sett på dem hele dagen. Vi burde ta med litt lunsj neste gang vi kommer. Jeg skal huske å pakke noen smørbrød til oss. Leksjon 24, selvsikker og komfortabel. Du har mange fine kjoler i garderoben din, Anna.
Jeg er ikke sikker på hvilken som er riktig for i kveld. Den svarte kjolen er veldig elegant og veldig formell. Jeg vil ha noe som får meg til å føle meg veldig selvsikker. Selvtillit er det beste du kan ha på deg. Men jeg vil også ha det veldig komfortabelt hele natten. Den blå silkekjolen ser veldig myk og lett ut. Jeg synes den er perfekt for en sommerkveldsfest. Den matcher veldig godt fargen på øynene dine. Bør jeg bruke høye hæler eller flate sko? Høye hæler ser flott ut, men flate sko er mer komfortable. Jeg skal bruke hælene til middagsdelen. Du kan bytte sko senere hvis du vil. Det er en veldig smart og veldig praktisk idé. Jeg skal bruke den svarte dressen min som passer til deg. Vi skal være det peneste paret på arrangementet. Jeg er klar til å dra når du er klar. Gi meg 10 minutter til så jeg kan gjøre meg ferdig med håret. Jeg venter på deg i stuen. Leksjon 25. Prioritetsnivåer. Jeg har så mange oppgaver å fullføre denne uken. Hvordan klarer du å gjøre alt i tide? Absolutt, jeg tildeler hver oppgave et spesifikt prioritetsnivå. Baserer du nivået på hvor raskt oppgaven haster? Ja, jeg fokuserer på de mest presserende tingene først. Jeg bruker en digital kalender for å holde oversikt over tidsfristene mine. Jeg foretrekker å skrive en liste på et ark. Det føles godt å stryke av et punkt på listen. Det gir meg en følelse av reell daglig fremgang. Hva gjør du når en oppgave er veldig vanskelig? Jeg deler det opp i mange små og enkle steg. Det gjør at det føles mye mindre overveldende for meg. Vi bør alltid planlegge dagen vår kvelden før. Det hjelper meg å starte morgenen veldig raskt. Jeg skal prøve å være mer organisert som deg. Vi kan dele tipsene våre for å bli mer produktive. Jeg sender deg et bilde av den nye listen min. Jeg håper du blir tidlig ferdig med arbeidet ditt i dag, John. Jeg vil jobbe hardt for å få det til.